I 1891 ble Hansa Bryggeri stiftet. Vincent van Gogh døde, og transportmidler hadde stort sett én hestekraft. 125 år går fort når man har det gøy. En ung mann med bryggeriutdannelse fra Tyskland satt I gang med to tomme hender og en nese for kvalitet. Mange mente at vannet I Bergen ikke passet for ølbrygging. Valdemar Platau skulle bevise at de tok feil. Nå mener mange tvert imot at vannet som renner I strie strømmer over Bergen viktig for de mange utmerkelsene Hansa har fått, helt fra ølet ble kåret til verdens beste på verdensutstillingen I Paris I år 1900. Under 2. verdenskrig var nok ikke øl det aller viktigste for folk. Og pilsen var ikke tilbake I butikkene før I 1946. Hansa utviklet bryggeridriften kontinuerlig, og viljen til innovasjon har satt seg I veggene. Få norske bryggerier har fornyet bryggerikunsten og tatt I bruk ny teknologi som Hansa. Allerede på 50-tallet tredoblet vi kapasiteten I tapperiet og innførte forpasteurisering som det første bryggeriet I Norden. Som regnet som strømmet over de kalde fjellsidene rundt Bergen, strømmet øl, brus og selters ut fra de dype fjellhale I Kalfaret. Til slutt vokste vi ut av fjellhale og skapte et moderne bryggerieventyr på Kokstad, der teknologi og innovasjon fungerer sammen med tradisjonene. Et godt bilde på dette Hansa-gjæren. Dette nemlig den samme som har vært med oss siden 1920-årene. Og fortsatt brygger vi ølet vårt etter renhetsloven av 1516. Bryggerimester Karl Erik Sæther en skikkelig ølnerd. Og de finnes det mange av for tiden, heldigvis. Det gjør at vi kan fortsette å eksperimentere og lansere nye produkter og få umiddelbar respons fra kritiske og trente garner der ute. Og dette tar vi på alvor for at folk skal ha tillit til oss. Vi stolte av hva vi har fått til. Vi har spredt glede, nytelse og smak I 125 år.